Ja, vi luftast ner fyrir omkron. Han den här dreimen, du kan säga att det är en inskidreimer eller det är en luftkastella, nej det är det inte. Hvordan er frelst folk i førjen vi etkvøveratte? Hvis vi sier at det er et sted mellom 20 og 15.000 frelst folk i førjen vi stemmeratte. Hvis vi finner brøyt hugboren til frelstun folke, og nu tås ikke om tryggvande. Det er folk som du snakker vi, tås at vi omkring heimamisjons meal lunknan klodda, så sier han til, ja, men er ikke alt tryggvande. Jeg tås om frelst folk. Frelst folk hava Guds anda, frelst folk hava anstigt fyrir synd og godløse, frelst folk vil hava rattvisa lauer og rattvisa råa i landen. Hvis du sier at det er mellom 20 og 15.000 frelst folk i fargen, så har vi en innskjedreim og en visjon om det, at vi skulle brøyda hugboren til öllum frelstum folki, at de stemma bæru på frelstar politikarar. Så det kan gjeras på imsa matar. Sutt nu fyrir der, saman vimmar. Det kan gjeras på imsa matar. Det kan til dømes vera, du veist, Ebenezer stillar øyn upp, heter okkara mevor. Vi standa saman om han, vi stemmer öllu på han, og så fer han kvært 1500 stemmer og kommer så flyggvandi inn. Kjeldan fer ein mann, og vi er ikke flokspolitisk, slett ikke flokspolitisk. Vi kunne godt sige som så at baptistene stovna seg en flokk som de kallar baptistaflokken. Heimamisjonen stovna seg en flokk som de kallar heimamisjonsflokkeren. Pinsane stovna seg en pinsaflokk, sier bare så. Bare for at du skal kunne sutja til her. Så setter Kjeldan ein mann fram, 800 stemmer. At det her Bethesda i Klaksvik, 1500 stemmer. Så finner vi nekra kongar, vi finner en ikke, ja, som vi sier, du kan fordøyla det hvordan du vil. Og så ta luttla, men hvis alt hever den hugboren, at vi stemmer bare på flesta politikere, så kan sånne rester færa samlast opp til disse her kongarna. Hvis vi hava 20 til 15 frelstar politiskar kongar, altså nu, hvis vi hittar på havnena, så hever Høyen Morstensen og Løgne Høydal og Anna Lorsk, du veist, til kongar i havnene som får 2000 stemmer og sånne. Vi frelste, vi kunne være akkurat på samme måte, vi kunne ha nek fløyre kongar. Nek fløyre. Vi kunne ha 20 til 12 risa staurar kongar som får 6-8-9 til 1000 stemmer i parst. Da er kongar innanfor de politiske sfærene, innanfor ting og innanfor lagting. Og vi tar då stort fargen. Sørst du at det er? Det er bare en spurning om hvordan nekv vi er jo. Vi er jo nekv. Vi skulle bare brøyta hugboren. Og så skulle vi stola til det at ungar gifta familier skulle øya nekvbøt. Nekvbøt, vi skulle standa sammen om familierna, og det skal være vanligt at øya 5 bøt i fargen. Tryggvann familier 5 bøt, 5 til 6 bøt. Jeg kjenner nekvar at det er baptista-pastorer, baptister i Amerika som har mamman og omman og abben undervisa bøtten heima. Det sender ikke bøtten til omkring darwinistiskan, reivrendan, sodomitiskan allmenna skola. Ikke inn i eia. Bøtten vil være homeschooling, og tar øya opp til middelen 6 og 8 bøtten, akkurat som ikke. Forstått at det hvis vi nørdust nærsatt som rotter, nekka som arabarne gjer at voist, nørdust og hadde en rattan sterska mentalitet, og valgte, nei, vi vel ikke nekka godleisar lorstenda politikarer, ikke inn i eia, det er bare så, vi skulle prætike møte du. Rønsa sinnen av folk at her gjerra vi ikke, og meinigheitnar stilla opp, meinigheiter stavna av politiska flokkar.
Menigheter. Ty at vi ser som så okkara mål det andaliga och det etiska och det, alltså abort, det skal utrotas i färgen. Vi lägga lika lä vad ES säger, ES kan få ta länka fingret och pilla av ut igen, inte voisa sig i färgen. Alltså allt säger här, inte en i eja. Kun äta lost, då kun äta mansperel nere i Bryssel. Då kun sitta gnatta kun spereln av kornören. Det kan det kunna. Ja. Så rått och vit i färgen. Och så säger du, ja men hade inte väl, jag vet att det inte väl lögn, hade inte längt fra. Jag såg att det är firmer. Att det blir till, att det blir väl till. Vi har långt flera säler och menigheter i färgen som täljer 1000 till 2000 folk. Ta allt urakna. Du varst. Baptistan i Klaksvik, Baptistan i Havn, Luvden och Kjeldan och Heimamisjonen. Hvis du husker alle misjonshusene. Hvis du så Heimamisjonen stående i simpelthen en politisk flokk, en politisk rørslo. Før jeg skulle være kristner, nu nok av oss ned. Altså Høgni Høydal og Paul Mikkelsen, de kunne skruppa det kunne av, det er ikke sig i färgen. Abort, det skal være forbøyve lov. Reivara klubbar forbodner. Simpelt enn. Og så videre. Voja sodomittar, ikke inn i ei, det kommer ikke upp på tal i färgen. Sørst du? Och att för en badnagerar och badnaskolar att som vi trannis och dalka badnasinnen det var spjärt för till fängsel för det. Du för till fängsel för att vilja det för att ta sig för det. Simpelt här. Hade det som är så för mig. Och när godeliga färger. Och alltså det är ju mer kvart jag vill säga färger väl ta jag var smartrankor. Jag har fjärsen. Ta var det godligt du måste på det nu. Det kan ha ju blivit. Jag tror ju man vänta gångtene och få det gänga till rätta väg. Det gjørligt? Ja, det gjørligt. Jeg sier der. Jeg vil si om vi gjør det som vi sier her, at mennjødene stående sånne politiske flokker, eller ikke. Hvis vi finner brøtt huggboren, at det var 8 til 12, 8 til 12, klart evangelist, tryggvande, flest folk som stiller upp og taler av en klarere rødt, lykka som Jekona Lætjene og Jenis. Hvis vi finner 12, Jekona Lætjene og Jenis, og ødelt hei frelst og stemma av pater, så rådde vi det førjen til som etter Først ur jøkken trångtene og inn i tusenarrydje, og førjer hei vært en lysande fakkel i heimenon. Gjør så vel, at det som så ikke fyrir meg.